Kjære landsmenn, gratulerer med dagen. Nei, det blir feil. Det er jo ikke lov å si landsmenn lenger. Det skal jo være kjønnsnøytrale titler nå. Det heter ikke lenger lensmann eller fylkesmann. Jeg lurer på hva man kaller landsmenn og voldtektsmenn nå. Nei, jeg får vel heller kalle dere kjære statsborgere, eller kjære venner, det går vel bra. Forresten, jeg begynner denne tagningen helt på nytt. Kjære feiringer, gratulerer så mye med dagen. Også i år blir feiringen preget av koronaepidemien. Dronningen og jeg kommer ikke til å stå på slottsbalkongen slik vi pleier. Vi kommer bare til å stå der en kort stund før vi legger ut med kongeskipet og tilbringer dagen ombord der. Det blir faktisk en fin avveksling. Det er vi enige om, både dronningen og jeg. Og så slipper vi senebetennelse i armer og skuldre etter all vinkingen, sier hun. Og med munnbind så trenger jeg heller ikke å barbere meg. Feiringen blir nok ikke helt som vanlig for dere heller på feie. Men det blir nok trivelig med bilkortesje og rebusløp for barna. Og dere har jo så meget annet å glede dere over på feie for tiden. Whisky og ginproduksjon, det er jo et sterkt håndverk. Jeg har faktisk kjøpt inn noen 100 flasker av den prisbelønte ginen fra Nine Sisters. Jeg vurderer å gjøre Feddy til hoffleverandør. Jeg lurer også på å opprette en kongepokal for gin- og whiskyprodukter. Jeg lurer også på å lage et par 100 tønner whisky i barskapet mitt, om det skulle trenge hjelp. Jeg har fått med meg at de har store planer om å bygge hotell der ute. Det gleder vi oss til å besøke, både dronningen og jeg. Vi har forresten planer om en tur til Feie, om ikke så lenge, for å få med oss Flausekarenes revy på fabrikk nummer 8 den 26. juni. Da vil jeg bare avslutte med nok i gang og gratulere dere alle med dagen og ønske dere en god fornøyelse. Takk for oppmerksomheten.